Før vi starter på kapittel 1-4, potenser på side 30, så skal vi se litt på foregående side, nemlig side 29, kvadratsetninger og kodigatsetninger. Så hvis alle slår opp på side... skal vi se? Side 28. Nei, det tok jo opp feil i dag, skal vi se. Det tok opp feil. Den skal bort. Og det dette som kompaniet. Det. Slår vi opp på side 28, så det kvadratsetningene. Skal bare si litt om det. Avsluttende kommentar før vi går over til dagens tema. På venstre side her, på side 28, så har vi skrevet det her på følgende måte. Altså side 28, så har vi skrevet A pluss B gange A minus B på konjugatsetninga, og det lik høyre side. Så dette her også en ligning på formen venstre side lik høyre side. Det som hovedpoenget her det at jeg skal ta og skrive ut eksplisitt i. A i andre minus B i andre. Venstre side her, der har vi ganging. Vi har altså ett ledd i parentesen her, multiplisert med et annet ledd. Og da kalles dette her på faktorisert form. Og det kan vi gjerne skrive som en tjuvstart på det vi skal komme til om to kapitler eller noe sånt. På venstre sida på side 28, så kan vi skrive faktorisert form. Så ligning 1,20. Alle tre ligningene på venstre side her, for dette her også på faktorisert form. Fordi at når det står oppe i de andre, så betyr det pam-pam gange pam-pam. Så alle venstre sidene på kvadratsetningene på faktorisert form. Og faktorisert form betyr altså at det ganging mellom ledda på tross av det faktum at internt i ledda så det en pluss. Det lov. Men vi tar hele det dyre der og ganger med den andre. Og da spør spørsmålet høyre sida her. Det på faktorisert form eller ikke? Så vi har konkludert med at venstre sida på faktorisert form, og da spørsmålet høyre sida. Det på faktorisert form, ja eller nei? Nei. Fordi at her det minus, eller det kunne vært plusset for den saks skyld. Så på tross av at dette her det samme som A gange A minus B gange B, så det fortsatt sånn at dette her ikke på faktorisert form, fordi at det ikke ett ledd gange et annet ledd. Det ett ledd minus et annet ledd. Det høyresiden. Mens venstre sida, det ett ledd, pam pam, gange et annet ledd. Grunnen til at jeg nevner dette her nå, at om vi et par tre kapittel, så kommer du til det her med faktorisering, som ekstremt viktig. Og igjen så det egentlig et godt spørsmål å spørre hva vitsen med faktorisering, men det skal vi komme tilbake til. Det faktisk en streng sammenheng mellom faktorisering og nullpunkt. Og det kan vi nesten se allerede her, for hvis A lik B, hvis for eksempel A lik 7 og B lik 7. La oss bare si det som et spesialtilfelle. Da får vi 7 minus 7, og det blir 0. Og så da blir venstre siden 0. Så det en sammenheng, det her bare en teaser, skal jeg si, til at vi ser at det en sammenheng mellom faktorisering og nullpunkt. Hvis vi har det på faktorisert form, da ser vi at dersom A lik B, så blir det her lik 0, og vi får et nullpunkt. Det skal vi komme tilbake til om et 2-3 kapittel, men allerede nå, før vi har kommet dit, så ser vi litt tegninger allerede på side 28.
Helt avslutningsvis, før vi forlater kapittel 1, 3 og kvadratsetningene, jeg håper dere har laget deres egne huskeregler for hvorfor når det pluss her, så blir det pluss der, og da har vi et kryssledd. Når det minus der, så det minus der, og vi har et kryssledd. Mens når det mix, så har vi ikke et kryssledd. Håper dere har laget dere noen huskeregler for det der. Egenproduserte sådanne. Så slå opp kort på side 28, nei 29. Side 29. Hvis vi har bare skrevet en A, sånn som det her, bare en A isolert sett, så betyr det underforstått at det en pluss 1 foran her, om du vil. Slik at hvis det ikke står noe, så har vi kunnet skrive 1 gange A, sånn som dette. Men hvis det ikke står noe, så er det underforstått en ener. Og vi kan også skrive, hvis det minus, så kan vi skrive minus 1 gange A. Men det bruker vi også å droppe den eneren, men vi må beholde minusen. Så det her bruker vi å bare si minus A. Da det underforstått at det en ener inn under her. Så har jeg bare satt det generelle faktum da, her nå, og sagt det litt generelt, at multiplikasjon kommutativt, som det heter. Og det betyr den ligningen her. Om dere vil, så kan dere skrive favoritteksempelet mitt. Sammen med den ligningen der, som et eksempel, om dere vil. På side 28. Da starter vi dagens tema, potenser. Hvis vi ser på definisjonen av potenser som står på projektoren der, så kan vi allerede se at vi har snikinnført dette her, for jeg tror dere har kjennet det fra før her. Vi har snikinnført det for ett eller annet lureri i andre. Det samme som pam-pam gange pam-pam, altså to ganger. Og vi skjønner tegningen, hvis det her hadde stått 3, da trenger vi bare å gange en ekstra parentes. Og hvis 3-eren erstattes med Nils, altså hvilket som helst tall, 200 kunne det vært, så blir det sånn som dette. Da blir det altså n antall sånne faktorer. Og da vi ser her at n her kalles eksponent, og n her altså et naturlig tall. Og hvis vi trykker på hyperlinkene, så ser vi hva som menes med naturlige tall. Da kommer vi en link til Wikipedia. Og A grunntall. La oss se på de regnereglene der. La oss se på et eksempel. Så nå så ser vi på side 30, som sagt, og den øverste ligningen. Og så tror jeg det litt space, enten på venstre sida, eller kanskje aller helst på høyre sida. Så her har dere litt space. Kan dere se på et eksempel? La oss ta 5 opphøyd i tredje, gange 5 opphøyd i andre. Men det her, 5 i tredje, det jo 5 gange 5 gange 5. Det den første. Og det skal ganges med 5 i andre, men det jo samme som 5 gange 5. Enig? Da kan vi gjerne klodde direkte inn på høyre sida av ligning 1,27 på side 30. Kjøper dere den at 5 i tredje er det der, og 5 i andre er dette. Trenger parentesene eller ikke? Er det nødvendig å ha parentese her? Nei, vi trenger det ikke. Men er det feil å ha parentese? Nei.
Men det var bare for å illustrere det at de tre første tilhører den, og de to siste tilhører den. Hvor mange har vi her? Jo, vi har 1, 2, 3, 4, 5, så vi har 5 oppeid i femte. Og da ser vi det at regelen her, når man kan skrive om det her er det samme som 5 oppeid i 3 pluss 2 blir det her. Right? Så når du ganger to potenser med samme grunntall, 5 da her nå, så er det bare det samme som å summere disse to karrene der. Altså du plusser dem. Så legg merke til en ting. Når det er ganging her nede, så skal vi plusse opp i eksponenten. Ja, godt spørsmål. Hvor mye detaljer skal vi ha her, spør han. Og det et veldig godt spørsmål, og da vil jeg svare som jeg har gjort et par andre ganger. Det her kan dere gjøre en 4-5 første ganger til dere skjønner hva som foregår. Deretter går rett på sak. Da skjønner jeg meg det. Ok. Det var det at hvis du står og regner ut alt det, og så kan du da skrive 5 i 5, og så etterpå er det vis at 5 i 5 er 5. Ja. Ja, jeg skjønner. Nei, altså hvis du har fått det, du tror ikke du får det på eksamen da, men la oss si at du har fått det. Da har vi gjort det sånn som det her. 5 i tredje ganger 5 i andre, og så står det regnet ut. Da har jeg vel skrevet 5 oppøyd i 3 pluss 2, eller 5 i femte. Oi, sånn. 2 strekk foran, og 2 strekk bak. Dette er nok. Jeg tror ikke dere får den type ting på eksamen, annet enn noen mellomregninger, så gjør dere sikkert det. Men da er det nok dette her. Hvis dere etter hvert begynner å bli dus med at dette er faktisk det som foregår, behind the scenes. Slik at for å bevise eller eksemplifisere de generelle reglene der, så tar vi nå en del eksempel, bare for å vise detaljene. Men disse potensreglene her, den skal vi bruke blindt. Når vi har gjort dette her en 7-8-10-12 ganger, så skal vi bruke disse her blindt. Kanskje vi har det i hodet, og hvis ikke, så kan vi bare slå opp i formelsamlingen. Neste eksempel, det er det faktum at 5 i minus 3 er liksom som 1 delt på 5 i tredje. Med andre ord, når det står minus der oppe i eksponenten, så betyr det at den skal ned i kjelleren, altså ned i nevneren. Så det er en sammenheng mellom minus der og kjellerposisjon. Så minus betyr kjeller. Det betyr at hvis vi ser noe på neste, som blir for eksempel 5 i andre delt på 5 i tredje, og akkurat dette eksempelet kan vi jo skrive da på høyre siden her, 18 med 29-ligninger, og her har dere kanskje litt plass. Så skal vi skrive ut noe en ekstra mellomregning som dere ikke trenger å gjøre mer enn nok, helt til dere blir komfortabel, og så går vi rett på sak om en uke eller to, når vi er enige om at sånn er verden. Det er 5 ganger 5, og så det er 3 femmer nede. 5 ganger 5 ganger 5. Kansellering, det er ordet, da strykes den mot den. Og hvorfor er det lov å kansellere? Hvorfor er det lov å kansellere her? Fordi
Fordi at det ganger ting. Bra. Så hvis du har satt 5 pluss 5 og sånne ting her nå, og pluss her i stedet for, forget it. Det er bare når det er hele ledd som kan multipliseres sammen, som kan kanselleres. Hele ledd som kan faktoriseres sammen. Allerede nå bør vi se da at det her faktoriseringsbegrepet er viktig, også i forbindelse med brøk. For du kan bare stryke ledd som faktoriseres, altså som ganges. Da kan du stryke ledd, kansellere ledd. Derfor så er det en intim sammenheng mellom faktorisering, nullpunkt og kansellering. Og det er såpass teoretisk at det skal vi gjøre i praksis slik at vi skjønner hva som foregår, og dette her er et eksempel på det. Men hva så overlever vi i toppen her da? Hva skal stå her? Skal det stå null her da? For det er jo ikke noe som, alt er jo kansellert, så det er ikke noe som overlever på toppen. Hva skal stå her? En, ja. Men hvor kom den eneren fra da? Jeg så ikke noen ener her. Ja, vi kan si det på den måten, at vi kan gange med den med en hvis du vil. Og vi kan skrive det her som 5 i første, men det er det samme som 1 del på 5 oppeid i 3 minus 2. Right? Så hvis du har da den generelle regelen her, at du har Marius delt på Nils, det er jo det samme som i Marius oppeid i minus Nils. Ja, men det blir bare dette. Stemmer dette med det som står der? Har du gjort en feil her? Ja. For det skulle vært 2 minus 3 og ikke 3 minus 2, ja. Og i tillegg så står det tingene i kjelleren her, og det gjør det ikke der. Hva er det gjort feil? Eller har du gjort en feil? Min huskeregel er det som står i kjelleren kan vi egentlig flytte opp og bare ta en minus. Og om vi vil bestemme oss for å være i toppetasjen, som regel er det beste og det enkleste, for vi prøver å kvitte oss med brøkka hvis vi kan kvitte oss med brøkka, så er det best å jobbe i toppetasjen som regel. Men det er ikke noe galt i å være ned i kjelleren. Fordi at hvis vi nå tar det her, det blir litt å gå i ring dette her, men det er for at dere skal se at vi kan gå opp og ned i kjelleren bare ved å flytte et minus. Ja? Jeg lurte på hvordan det kom fra opp fra den andre der, fra 2 minus 3 til dette. Denne overgangen? Nei, den. Den der? Ja. Ja. Det er et godt spørsmål. Hva som skjedde derifra til dit? Så skjedde det derifra til dit. Du ser da at
foran 3-en så står det en minus. Og hva, er det pluss eller minus som står foran 2? Så det står pluss 2 minus 3. Right? Og så ser vi hva dette er. Hva er fortegnet foran 3-en? Og hva er fortegnet, det totale fortegnet foran 2-en? Pluss. Ja, men da er det det samme da. Dette er det jeg har gjort. La oss se på dette her. 2 minus 3. Right? 2 minus 3. Vi kan jo flytte på rekkefølgen, ikke sant? Hvis vi tar minus 3 pluss 2. Er du enig? Det er ikke noe galt i det. Det er bare å flytte rekkefølgen på ting. Og det har vi lov til. For dette her, det blir jo minus 1, og dette blir... minus 1, så det stemmer. Kan du også tegne oss opphøyd i minus 1? Nei da, det er også gått fint. Det er opphøyd i minus 1 har gått veldig bra, for det her er det samme som 5 opphøyd i minus 1. Men jeg vil bare illustrere den generelle regelen der. Men det er et bra poeng. Det er klart vi kan skrive 5 minus 1, men jeg vil bare illustrere. Men dette var et godt spørsmål. La oss se på dette. 2 minus 3, det er samme som minus 3 pluss 2. Og så satt de minus foran, og så en parentes sånn som dette. 3-eren, da satt de bare en 3-er der, for det at minusen blir jo sånn. Og så skal jeg ha 2 her, og hva slags fortegn må jeg ha der, slik at når vi tar hensyn til den minusen, så får vi pluss totalt. Minus, ja. Det vi egentlig har gjort her, faktisk, det er dette. Vi har faktorisert. For her står det egentlig minus 1 ganger 3 minus 2. Så det jeg har gjort her, jeg har egentlig bare gjort det her. Jeg har tatt den minus 1-eren der og flyttet den bare utenfor. Og så skal vi skrive det her nå, at pluss 2, det er samme som minus minus 2, om du vil. For pluss 2, det er jo samme som minus minus 1 ganger 2. Enig? Jo, men da har vi, og så har vi en minus 1 her. Jeg kunne bare skrive sånn, minus 1 ganger 3. Jo, men da tar jeg denne minus 1 der, og denne minus 1 her, og flytter utenfor, og faktoriserer og setter ut det som en felles faktor. Og det skal vi komme tilbake til senere. Sett ut som en felles faktor. Så jeg har faktisk egentlig faktorisert, jeg skriver det på produktform, fordi at det er ganging her, og da er det på faktorisert form. Et ledd, en ener i dette tilfellet, minus 1, skal i sin helhet ganges med hele dyret her, og da er det på faktorisert form. Selv om det er intern minus, spiller ingen rolle. Hovedtingen er at det er ett ledd gange et annet ledd. Så vi har faktisk faktorisert, og det betyr at vi har en felles faktor her, en som er felles for begge to, altså vi har både en minus 1 her, og en minus 1 her, og den flytter vi utenfor. Det der er eksempelet på ligning 30. Hvis dere har nok plass på 30 der, eller ta litt lenger ned på siden, det kan dere bestemme, eller bare se på, og se det på video etterpå, det bestemmer dere. Men dette her er et eksempel på den 30-ligningen. Er dere enige?
Er det på samme form? 5 i tredje i andre. Det er et eksempel på den ligningen her. 30. Right? Ja, om man et eller annet lurer i andre, det er jo bare det der. Lange det der. For da har vi tatt ting i andre. Right? Det er jo bare andre. Og whatever's inni her. Og i vårt tilfelle så er det 5 i tredje. Så vi har 5 i tredje to ganger. Men hvis vi gjenbruker den regelen her da, for her er det jo bare 5 i tredje, 5 i andre, og da skal det plusses i henhold til den regelen. Det står jo det her at hvis det er 5 i andre, 5 i tredje, 5 i andre, så er det samme som 5 pluss 3, nei, 3 pluss 2. Men hvis det er 5 i tredje, 5 i tredje da, hva har det blitt her da? 5 i 3 pluss. Og det er jo 5 i sjette. Sant? 3 pluss 3 er jo 6. Så det her er det samme som 5 i tredje. Eller, jeg har lyst til å skrive det på formen. Så egentlig har vi egentlig bare brukt denne regelen, og så har vi kommet frem til den. Så strengt tatt så har vi egentlig bare trengt den regelen der, og så kan vi nesten ha droppet denne. For det at den ene følger av den andre. Hvis vi har denne, så kommer vi dit. For vi så jo det at når vi kommer hit nå, så gjenbruker vi den regelen der. Så egentlig trenger vi færre regler enn det vi har skrevet her, men det er veldig greit å ha det skrevet ned svart på hvitt, fordi at dette her er potensregler som vi kommer til å bruke helt frem til desember, og helt sikkert etter desember også i andre fag. Et eller annet lureri i andre, det er pam-pam gange pam-pam. Og det som står inne i parentesene her er hva nå enn som står her. Fem gange fem. Hvis jeg skriver på potensform, men selvfølgelig det er 25. Men fem gange fem, det er fem oppe i det. 7 ganger 7 er 7 oppe i det andre. Lag deres egen huskeregel. Min huskeregel er at når parentesen, og du har et lite parentesespørsmål, er parentesen avgjørende her, ja eller nei? Spørsmålet er altså, hvis det klodder litt her, 5 ganger 7 opphøyd i andre, er det lik, skal jeg skrive spørsmålstegn her, lik 5 ganger 7 i andre? Ja eller nei? Nei. Nei. Min huskeregel er at når toeren står her med en parentes utenfor, da skal den toeren virke både på sjueren og på femmeren. Det er min huskeregel. Please make your own or copy mine. Og her er tilsvarende. For det her skal Nilsen, altså eksponenten da, virke både på A og B, og når B er i kjelleren, så står den i kjelleren.
For her er parentesen er jo viktig. Hvorfor kan ikke Bjørnar være lik null i den nederste ligningen der? Ligning 32. Hvorfor kan ikke Bjørnar være lik null? Ja, for det er ikke lov å dele på null. Derfor kan ikke Bjørnar være lik null. Ok, da vil jeg at alle sammen tar opp kalkesen sin. Og når dere tar opp kalkesen deres, så regner dere ut det her. 257 oppøyd i nullte. Og så rekker dere opp hånda når dere ferdig med den, og forteller meg hva dere har fått. I nullte. Er det noen som har fått det? Ja. Ja. Du har fått en, ja. Så hvis vi tar et annet tall oppe i nullte, hva tror du dere får? Så hvis vi har et generelt tall og oppe i nullte, så får vi en. Skal vi prøve null oppe i nullte da? Hva sier kalkisten da? Null oppe i nullte. Hva sier kalkisen? Blir det error, eller blir det en, eller hva blir det? Det blir error, ja. Så det går ikke. Vi må ha noe forskjellig fra null i grunntallet. Men når vi sier her da, A, når vi ikke skriver noe spesielt A her, når det ikke står noe spesielt her, da mener vi egentlig A i første. Og det er det jeg prøver å si på den nederste der. På side 30. Greit, da går vi på side 31. Side 31. Og det her er sånn vi kan nesten ta på strak arm. La oss lage oss noen regler. La oss se på følgende ting. Hva er forskjellen på det som står her, og det som står helt øverst på side 31? Slå opp øverst på side 31 i kompendiet, det aller øverste eksempelet. Hva er forskjellen på det som står her på tavla, og det som står helt øverst på side 31 i kompendiet? Bra. Og det var ett ord jeg var på jakt etter. Samme grunntall sin. Der har vi samme grunntall, og det er da vi kan legge sammen ting. For hvis vi ser på disse reglene våre, da er det som regel det samme grunntallet vi snakker om. Bortsett fra her, da, som er et annet eksempel. Da. Men hvis vi skal legge sammen ting, så må vi ha samme grunntall. Hvis vi skal legge sammen eksponentene og bruke den øverste regelen. Bruke den øverste regelen der, så må vi ha samme grunntall. Og da bare legge rått sammen. At 2 pluss 5, det er jo 3 i 7. Og her ser vi, dette er ganske enkelt, fordi at minusen her gjør at det kommer i kjelleren, og 3 ganger 7 er 21. Så minusen betyr kjelleren, og så er det bare å gange sammen. Her er det forskjellige grunntall, om du vil. Det ene grunntallet er 5, og det andre grunntallet er en halv, om du vil. For det er toeren som er i kjelleren. Og da er i hvert fall min huskeregel at treeren, når det står en parentes rundt hele dyret, og det er avgjørende her,
da skal treeren virke både på femeren og på toeren. Det er min huskeregel. Så allerede nå har jeg blitt såpass god at jeg kan nesten stirre der i senk, og jeg ser svaret uten å ta alle sammen mellomregningene som vi gjorde tidligere. Vi kan gjøre det hvis vi litt usikre, og vi gjør det i ukes tid kanskje. Kanskje på øving 1. Men så er dere dus med dette her. Da går vi rett på sak og stirrer nesten uttrykket i senk. Er noen som vet hva prefiks er? Eller hvis vi starter her. SI er noen som har peiling hva det står for? Nei, det står for standard internasjonal, altså jeg tror det er fransk. Altså, standard, altså en internasjonal standard. Så det er en internasjonal standard som sier det at når vi har 10-potens, så er det her samme som 10 ganger 10 ganger 10. Er dere enige? At 1000 er 10 ganger 10 ganger 10? For 10 ganger 10 er 100. Altså dette er 100. Og 100 ganger 10 er 1000. Men her har vi jo samme grunntall. Så det her er jo egentlig 10 i første ganger 10 i første ganger 10 i første. Ja, men da sier jo reglene at det her er samme som 10 opphøyd i 1 pluss 1 pluss 1. Altså 10 i tredje. Så vi har faktisk brukt, vi underforstått her potensreglene, men dere ser at det her er kanskje litt for mye mellomregning, så vi nesten stirrer det i senk etter hvert. La oss prøve stirre metoden. Hvor mange nullere har vi her? 10/6 er 1 million. Dette her er 1 mil. Om dere vil, så kan dere se, og hvis dere har skrevet det her, så er dette her på faktorisert form. Og hvorfor er det det? Jeg har ikke lyst til å rekke opp hånda og si det. Hvorfor er dette her på faktorisert form, den gule firkanten her? Det er fordi det er faktorisert, ja, ganging rett og slett. Pam pam, gange, pam pam, gange, pam pam, faktorisert form. Null, komma, en, to, tre, en, to, tre. 0,63 er lik det samme som. Så de siste to tallene her nå, det er et veldig lite tall. Det er ikke null, men det er fryktelig lite. Og da har vi 6, det er samme som 6,3 ganger 10 opphøyd i minus. Og så hvis komma hadde vært der. La oss telle bakover. Hvis komma hadde vært der, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Når det står minus, så er det et fryktelig lite tall, som regel. Når det står pluss, så er det et veldig stort tall. For eksempel 452, og så 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, er lik. Da satt vi komma der foran første, hva skal jeg si, tallet som er forskjellig fra 0. Vi tenker ikke på nullerne i første omgang, men 4,52 ganger 10 opphøyd i. Og hvis komma hadde stått der, hvor mange plasser må vi gå til høyre da for å faktisk komme helt til slutten?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dere som er økonomer og skal begynne å jobbe på Oslo Børs, kanskje, eller kanskje børsen i New York, så er det ofte store tall, regner jeg med. Da må dere lære dere å forholde til sånne normalformtall. For vi gidder ikke å skrive så mange nuller etter hvert. Altså, en ting er at vi ikke gidder, men ikke hensiktsmessig heller. Da skriver det på denne formen her, altså med tierpotens og det som kalles normalform. Greit, la oss ta oss en... Ja? Hvorfor har du kjøpt 4,5 ganger 10 i enelse? Ingen annen else. Takk. Da tar vi oss en pause.